Hei, da skal vi vise en liten video med harpunen Senior. Dette en harpun som egentlig veldig lik på privanslig Predator. Det som skiller den her fra Predator-modellen, det at den har fått et håndtak fra de dyrere harpunmodellene. Så her har du et håndtak som formstøpt, som ligger veldig, veldig stødig og godt i hånden. Du har en lett betjenbar skyvesikring. Så har du et justerbart avtrekk, som betyr at du kan velge vandringen på avtrekket før skuddet går. I tillegg så får du under håndtaket et veldig solid metallfeste til å feste harpunlinen. Videre så harpunen veldig lik Predator. Det det samme stive aluminiumsrøret med et nedfelt pilspor. Det betyr igjen at harpunen blir presis med et stivt og stødig harpunrør. Pilen 6,5 mm her også, med to pilhakk bakerst på pilen. Og harpunen tilgjengelig i lengder på 60 cm, 75, 90 og 100. Så her kan du faktisk gå helt opp og få deg en rimelig, men veldig presis harpun i 100 cm. Det en relativt kraftig harpun. Så får du da modellen som jeg har her i 90, som gjerne den mest populære intromodellen på undervannsjakt. Altså den som egentlig kan betegnes som en mest all-round harpun. Den vil egne seg både for jakt etter svømmende fisk, som torsk og lyr, og kan brukes på bunnfisk, den kan brukes på områder helt fra Oslofjorden og opp til Nord-Norge, gitt at ikke du skal jakte på de aller største fiskene. Også denne harpunen leveres med to 16 mm strikk, som gjør at den lett å lade, og samlet sett gir mye kraft. Akkurat som på Predator, så det med metallhemper i stål, som skrudd, som holder pilen fritt når du sikter. Her også ligger pilen som det øverste punktet hele veien, som gjør at siktet veldig, veldig enkelt. Harpunhodet, åpent, det vil si at du bruker harpunlinen til å tre pilen fast. Igjen gjør det lett å sikte. Senior, den harpunen der du gjerne får mest på pengene.